Dobbelintegral er det vi skal starte med nå, og det er ganske spennende. Det kan være litt vanskelig for meg å tegne figurer, fordi dobbelintegraler, de er veldig sterkt knyttet til 3D-figurer, og man bruker ofte dobbelintegral for å regne ut volumet av enkelte 3D-figurer. Så bare for å repetere litt, bare sånn at vi er på helt samme side, så kan du tenke på et vanlig bestemt integral. Hvis vi har en graf med x-akse og en y-akse, der y er en funksjon av f, nei, sorry, y er en funksjon av x, så kan vi ha en graf som ser noe sånn ut. Og hvis vi er ute etter å finne et areal under grafen, for eksempel fra x-verdi a og opp til x-verdi b, så regner vi det arealet her for å være det bestemte integralet fra a til b av den funksjonen her. Så hvis y er en funksjon av x, så er det da den funksjonen vi integrerer over med hensyn på x, og det vil da tilsvare det arealet under grafen her. Det er i stor grad det prinsippet vi skal på en måte arve over til dobbeltintegral. Så det jeg har lyst til å prøve å gjøre nå, det er å tegne en figur i tre dimensjoner. Jeg kan kanskje bruke det her allikevel. Så hvis vi da tenker på at vi har et nytt aksesystem, skal prøve å tegne det litt større. Det er mulig vi kommer til å trenge plassen. Så la oss si vi har en akse som går rett opp og ned. Det er ikke nå y-aksen lenger. Nå er det z-aksen. Fordi nå skal vi ha tre dimensjoner. Så kan vi tenke på at x-aksen går nedover her, og y-aksen går bortover her. Så det her er jo da et koordinatsystem i tre dimensjoner. Da kan vi tenke på at, ja, hvordan blir det? Da blir jo det her ei pil som peker mot dine føtter dersom du har stått i det rommet her. Så det vil si at vinkelen mellom x-aksen og y-aksen er fremdeles 90 grader, på samme måte som at vinkelen mellom z-aksen og y-aksen er også 90 grader, og tilsvarende bortpå her mellom z-aksen og x-aksen. Tror jeg egentlig du skjønner hva som foregår. Og la oss si at vi har ei overflate her. Så vi har ei overflate som kan gå, kanskje den ser noe sånn ut. Eller det her er jo bare ikke hel overflate, men kanskje den ser noe sånn her ut. Så går den også tilbake på det her. Mellom z og y-aksen vil jo da være yz-planet. Så den linja her går da på det planet. Og den her linja og den her linja går da utover i x-retning. Så vi har ei overflate her. Vi kan jo også tegne en slags figur som den overflata er på en måte lokket av. Så hvis den går ned dit, den går ned dit, og den går ned til et punkt i xy-planet. Sånn. Prøv å få gjort den komplett. Så bør den gå opp dit. Så da har vi en figur som ser ut som en brødrister, når jeg tenker meg om. Da kunne du hatt brødet ditt oppi her og oppi her. Du skjønner sikkert hva jeg mener. Jeg synes egentlig figuren var ganske fin, om jeg får innrømme det selv. Det er ikke ofte jeg sier det om mine egne tegninger. Men tilbake til poenget. La oss se om vi klarer å finne et integral som får til å representere volumet av denne brødristeren. Så det vi kan tenke på da, er jo, la oss si at vi har tatt en liten bit av det her, på en måte. Det blir sånn som vi gjør når vi tenker på integraler. Det er en, vi starter ofte med å bare tenke på noen sånne rektangler. Så tenker vi bare på arealet av et slikt rektangel. Og så tenker vi på at vi gjør de rektanglene så tynn at det blir bortimot uendelig mange av dem. Og det integralet her representerer, det er da summen av uendelig mange sånne rektangel.
det er det vi representerer som et integral. Men la oss i stedet for å ta et sånt her rektangel, la oss ta en skive av den her. Kanskje gjør det i en annen farge. Så vi kan se på at vi tar en skive som vil se noe sånn ut. Vi vil da gå ned gjennom her. Og opp gjennom her. Og vi kan prøve å tenke på arealet av bare denne skiva. For det vi kan gjøre nå, det er å se på den setten her som en funksjon av to variabler, nemlig x og y. Nå er vi jo over på flervariabel analyse. Så høyde her, det er en funksjon av x og y. Så det vi kan gjøre da, er å tenke på, ok, vi har lyst til å prøve å representere arealet av den skiva her ved hjelp av integrasjon. Så det vi kan gjøre da, er å tenke på det samme som vi gjør bortpå her, for det her er jo egentlig bare en todimensjonal figur. Den er bare satt litt ut i et annet plan. Så vi kan tenke på å ta rektangler her også. Så vi kan ta et rektangel som ser sånn ut. Nå er den jo tegnet litt inn i rommet, så den vil se litt ut som et parallelogram. Men la oss tenke på hva arealet av et sånn her rektangel vil bli. Vel, arealet av et sånn rektangel, vi kan jo se på det sånn, det vil da være bredde gange høyde, det er vi jo kjent med. Så hva er bredda av det her rektangelet? Det kan vi jo få ved å måle endringer den har langs x-aksen her. Og det kan vi jo tenke på som endringer i x, eller dx. Vanligvis ville jeg jo sagt delta x, fordi det er jo endringer i x. Men i tilfellet her så er du sikkert klar over at vi skal gjøre den ekstremt liten etter hvert. Og det er jo det vi representerer som dx. Det er en veldig, veldig, veldig minimal endring i x. Så det vil da være høyde gange bredde. Ok, vi har nå funnet at bredde av denne her er jo dx, men hva er høyda? Jo, høyda av denne her, det vil jo da være den funksjonen her, f av xy. Så da har vi f av xy dx. Det vil da være arealet av en sånn her. Men så, sånn som vi gjør med vanlig integrasjon, så er vi ute etter å gjøre de her så fantastisk små at vi får uendelig mange av dem. Så vi har lyst til å summere opp uendelig mange sånne små, veldig, veldig lite brede rektangler. Og det vi representerer det som, det er jo et integral. Så arealet av hele den figuren her i turkis, arealet av den skiva, som vi kan kalle det, det vil jo da bli integralet av alle de her, altså den uendelige summen, av alle slike, av alle f av x, y, dx. Men vi bør selvfølgelig ha grenser på det her integralet, og det er jo liksom, det er x vi skal integrere med hensyn på. Så hvis vi ser på den figuren her, så starter den jo borti her, og det er jo ved x lik 0. Og opp til x lik, ja, det punktet som er ute her, vi har ikke gitt noe verdi. Vi kan jo kalle det for a. Så det er da integralet fra 0 til a av f av x, y, dx. Så det er arealet av en sånn her skive. Ok? Og så kan du tenke på at vi har lyst til å finne den skiva her nå. Den har jo ikke noe dybde. Den har en bredde. Og den har en høyde, men den har ikke noe dybde som går innover. Den er fremdeles uendelig smal. Så det vi har lyst til å gjøre, er jo å summere opp arealet av alle de her, for vi vet jo at et volum, det er jo bare det her arealet multiplisert med dybda. Og hva kan vi gjøre da? Jo, vi har lyst til å summere opp alle sånne her skiver som går tvers gjennom hele den her, ja, brødristeren. Nå er det kanskje litt rart at jeg har kalt det en skive, for da kan vi jo kalle det her for en brødskive. Og hvis vi da skal summere opp arealet av alle de her brødskivene, vi kan jo se på at vi
prøve å gi din brødskiva her. Igjen har jeg lyst til å bytte farge, bare sånn at vi får fargekode av det. Så la oss si at vi gir din brødskiva litt bredde, sånn som en brødskive skal ha. Så vil jo den se noe sånn ut. Da har den også en bredde. Og da kan du tenke på, hva blir da volumet av denne brødskiva? Så volumet av en brødskive, det er jo da arealet av brødskiva, multiplisert med tykkelsen. Altså, det blir jo det vi tenker på som dybda i y-retning her nå. Så vi vet at arealet av denne er integralet fra 0 til a av f av x y dx. Men da må vi multiplisere det med den dybda her. Og det kan vi jo tenke på som... Ok, jeg skal prøve en annen farge enda en gang. Begynner snart å gå tom for farger. Har ikke brukt oransje. Så den dybda her, den kan vi jo måle på y-aksen. Det blir jo da den lengda her, som da er en veldig liten endring. Eller i hvert fall det skal etter hvert bli en veldig lite... Veldig liten endring i y-verdi, så den kan vi kalle for dy. Så da vet vi at volumet av en brødskive, det er arealet, som er det her, multiplisert med dy. Gjør det litt pent, for det her er ganske viktig. Og så det vi har lyst til å gjøre, er selvfølgelig å gjøre de brødskivene her uendelig tynn, som gjør at vi får uendelig mange av dem. Og så har vi lyst til å summer volumet av alle de uendelig tynne brødskivene. Og det volumet vil jo da bli hele brødristeren. Så da kan vi jo kanskje, før jeg glemmer det, også gi det punktet her en verdi av y, som vi bare kan kalle for b. Så når vi da har lyst til å summere opp volumet av alle de uendelig tynne brødskivene, så vil det bli en uendelig sum, som vi nå kan å representere som et integral. Og det blir da fra 0 borti her, i y-verdi, og opp til b, for det er jo da bredda av hele denne brødristeren. Og det vi har funnet da, bare for å oppsummere, det er at volumet av hele denne figuren her, det er dobbeltintegralet av f av x y dx dy. Og den innerste differensialen her, det er jo da x-verdi, som vi har funnet er fra 0 og opp til a. Og den ytterste differensialen, som da blir til det ytterste integraltegnet, det er da y-verdia, som går fra 0 og opp til b. Så det her ble en forholdsvis lang video, men det var egentlig som forventet, fordi det vi har gjort nå er å gå gjennom hvordan vi kan representere et volum av en figur i tre dimensjoner ved hjelp av et dobbeltintegral.